hun gjør mye skade. Final kommer seg ut og shuffler. Men det var vel ikke en ordentlig flash. Jo, det er en ordentlig flash. Han flasher to ganger. Hopper inn, og den redemption ikke nok. Hopper inn og får ut av dekket. Rousey er... Du er i trøbbel, jeg skulle. Ja, null mana på Britney da. Kanskje det er Britney som er i trøbbel. Ja, det er det. Og flashen videre. Er det en ved to? Åh, kom igjen kamera. Jeg hater deg akkurat nå. Åh, tørne! Autotech, never lucky tørne! Eller gjør det det? Kan du bli stilen? Ja, hun faktisk stilen, Britney! Kommer til å gå ned for det! Det gjør vel kanskje... Nei, her kommer one-shotten! AD carry ned, Achilles kommer også til å dø! Nei, kommer snakkars over veggen! Kommer han på, men never lucky har en jobb med å jage unna udyr. Her kommer Rudolph inn fra siden, never lucky kommer til å gå ned! Og enda en gang får Rudolph flashe inn her, gjør Quox. Og da er det en enkel one-shot. Samtidig er det en kjempe 2v2 i favor Bittig. Stopp teleport fra Quox, ikke helt poenget med den. Skudet er der, så ja. Åh, Achilles! Da har du faktisk gått ned! Ja, det gjør han! Det gjør han bare for det. Og da er de faktisk døde. Så det var rett og slett en over-extension. Det virkelig sånn som de kaller det, fordi de var på vei. Ja, men de burde gi seg 2-3 skulder før, og det hadde vært greit. Men begge to går ned, Salt i mellom, og Stomp og begge to dø. Gi det kille her. Han er på måten etter å hoppe ut. Og da går Achilles inn og bare tar den en venn. Det er... Vi snakker om at det er risky, og det var ikke smart. Her er noe i en negativ situasjon, det er greit, og hva sier ikke nærheten. Men Slumklo og Salty Melon var nødt til å flashe defensivt. Flashe inn, gjør skudet og får tag i Slumklo. Ja, Red Buffen er nok. Og da er også Quox i trøbbel. Så det er dårlig Baron Quox. Åh, kjempe nok av Salty Melon da, men er follow-upen der. Salty Melon overlever i hvert fall. Men her ser det ut som Riddle kanskje tenkt å tørne kjempeult av Tidebringer. Men er det nok? Quox går inn, blir tatt av skudet. Samtidig blir Achilles tatt ut, men han hadde brukt cooldown rotation sitt uansett. Rudolph sitter fast i Golden State, og med det så Britney går inn her, skudet sitter fast. Skudet er semi-tanky, og holder ut ganske lenge, hopper inn på backline, gjør Salty Melon. Kjempe bra angrep inn der av Final. Og ja, kampen går som man tror, det er desperation play av Bitfix, men Never Lucky prøver seg på et flashy play, kommer seg i hvert fall ut igjen i livet, og Reed Achilles ser ut til å skulle kjempe, og i hvert fall ser veldig godt an til å holde på førsteplassen. Ja, det kanskje kan gå, her kommer en i tillegg, flashy inn og får den med en, man sitter fast, minjeblokk, stakars, men får i hvert fall førsteplass her, og... Det med de mest to spesielle fiksene til Bitfix, igjen en ganske grei 1v2 her, Tidebringer. Og her, Slumklo går under tårnet, men du er ikke tower range! Og da går du med til Tidebringer du også. Black Shield kommer til å gå ut, han må nødt til å flashe, men da er faktisk... Nei, mye shield for Aurelia! Men teamfighten her ser akkurat ut nå til kanskje å være i favor Bitfix, men spørsmålet er bare hvordan det spiller seg rundt det, for her kommer resten av laget til Riddle, og de får plukka med seg midlane, de får plukka med seg support. Åh, de smelter der Never Lucky av Swain sin ult. Quox går inn, 1v5, og får i hvert fall 1 kill, men mer enn det skal du dessverre drømme, eller? Åh, Final, skal du prøve? Han går for det, her er 1v1, gå, begynner med det. Quox denger løs, og får ikke nok opp, men Final får 1v1! Fantastisk spilt av Riddle sin midlane. Her kommer Britney i tillegg, skal han fortsette med det? Det er Baron Minis oppe, han hopper videre, bommer på ulten. Det kan ikke bakover, kanskje det er nok? Åh, han får bare til dobbeltkillet! Final, herregud! Britney fanger ut av den og blir dratt tilbake av Rudolph, og da sier han, ja, jeg skal også ha et kill, jeg har fått nok jul inn kampen her. Og ser ut som skudet har tenkt å hoppe inn, men gjør ikke det. Bare en zoning elastic, tenker jeg. Men Salty Melon blir fanget ut, og dessverre er du ikke tenkt nok til det der. Achilles flasher inn og får tak i en svært, svært død Slumklo, og med det så kan det faktisk hende at Riddle sier litt... At de vil ta kampen, for Aatrox sin passiv er ute. Det er vel ganske lav Final for Quox, og får dessverre heller ingen kill der. Skulle en tabbe. Og det er det motsatte for Final. Bare, faen da, han klarer det likevel! Og Final skal fortsette her nå, klarer du en venn Quox igjen? Han gjør det igjen! Vi snakket han! Hva er... Jeg trodde han var ferdig med Power Spike sitt, jeg sa han går på han! Dette går i hvert fall ikke. Du er veldig død, Britney. Du er veldig, veldig død. Og med det så er det GG. Riddle tar kampen 2-0. Og med det, førsteplassen i ligaspillet på TenNoLigaen. Gikk og veldig siden.